President, før jeg kom inn på Stortinget forrige høst, så var jeg ordfører i en kommune i Buskerud. En av de hyggeligste oppdragene for meg den gangen, det var å dele ut fagbrev til de elevene som hadde bestått fagprøven. Og en ting var å dele ut et velfortjent fagbrev, en annen ting var å oppleve den stoltheten og den gleden disse ungdommene strålte av som følge av vel utført arbeid, vel utført skolegang. Og gang etter gang, det de understreket med sitt språk, var at de nå var blitt noe. I forstand at de hadde en identitet, både for seg selv og som de kunne på en fin måte beskrive overfor sine omgivelser. Og nettopp det å få et fotfeste er jo noe av det denne interpellasjonen dreier seg om, og som interpellanten på en fortjenstfull måte tar opp. Og vi har hørt mange innlegg beskrive betydningen dette har for samfunnet. Og den betydningen er selvfølgelig stor. Men for Høyre er det også en dyp menneskelig side med dette temaet. Fordi det nettopp har noe med identitet å gjøre. Det har noe med stolthet, det har noe med fotfeste i livet å gjøre. Og hvis man mister fotfeste i denne aldersgruppen mellom 18 og 24 år, så kan vi dessverre med ganske stor grad av sannsynlighet si at man finner igjen de samme personene noen år senere på ulike former for statistikk, hvor man enten lever av offentlige ytelser og trygder, eller på annen måte har kommet inn på et spor som ikke gir hverken identitet, tilhørighet eller stolthet. Derfor er det viktig at vi fra samfunnets side naturligvis gjør det vi kan for å sikre at så mange som overhodet mulig i aldersgruppen 18-24 år får det nødvendige fotfeste. Og da må man koordinere seg. Statsråden, og naturlig nok, peker på at Nav har en viktig rolle, og det vil jo også et samlet storting være enig i. Men jeg savnet noe av den breie innsatsen som også kan mobiliseres utenfor Nav-systemet. Jeg vil nevne kommunene. Kommunene sitter på mye kunnskap og kan iverksette mange lokale tiltak som sikrer et fotfeste for de det gjelder. Jeg vil peke, og det har også flere av de foregående talerne vært inne på, at fylkeskommunen har et viktig ansvar i forbindelse med de videregående skolene. Departementene har etter vårt syn behov for å koordinere sin innsats. Næringslivet var statsråden så vidt inne på, men vi mener at næringslivet bør ha en enda større rolle og et større ansvar for å bidra til å løfte disse ungdommene fram. Og for Høyre er også frivillig sektor viktig. Veldedige organisasjoner, private tiltak og sosiale entreprenører har alle kan få et medansvar for å løfte fram dette. President, jeg sitter i justiskomiteen, og jeg vil også peke på at staten som utdanningsinstitusjon også har et direkte ansvar. Hvert år så utdannes det over 400 politistudenter, og bare for noen uker siden så var det fortsatt 60 av fjorårets uteksaminerte kull som stod uten arbeid. På et fagfelt hvor det er stort behov, de har en spesialistutdannelse som de ikke får brukt. 60 stykker, bare for å ta det som et konkret eksempel på statens direkte ansvar. Nå ligger ikke det på denne statsrådens bord, men det ligger på regjeringens bord som et felles ansvar. Til slutt, president, hovedbudskapet mitt er at vi ikke må basere tiltakene i denne aldersgruppen på skippertak. Vi må koordinere tiltakene bedre fra offentlig side. Takk.